Vi besøkte ham i atelieret hjemme på Nesøya. Mens AHA gjør det stort for tiden, gjør Magne Furuholmen det lite. For popidolet og billedkunstneren er nemlig utvalgt til å lage årets Valentine's-frimerke. En spennende oppgave. Ikke minst for en som har et spesielt forhold til det å skrive brev. Det var mer en sånn motivert ut fra redsel om å på en måte miste grepet på min kone i en tidlig fase. Da skrev jeg liksom 10-15 brev om dagen fra England til Frankrike. Da gikk det varmt over kanalen der. Og brevskrivingen må ha virket. Magne og kona er fortsatt gift og lever i beste velgående på Nesøya, der Magne også har sitt atelier. For når musikeren tar fri, er det billedkunstneren som går i gang. Med AHA så er jeg jo ekstremt synlig og veldig utagerende på en måte, og det passer meg på en måte glimrende i den rollen, men samtidig så har jeg veldig sånn behov for å trekke meg tilbake og jobbe i ensomhet med å konsentrere meg om andre ting uten invasjon. En periode trodde Magne han var ferdig med musikken. Han var lei i rampelyset og ønsket å tilbringe fremtiden som billedkunstner. Jeg valgte å på en måte konsentrere meg veldig om en uttrykksform som var mye mer, følte jeg mye mer kontrollerbar på en måte. Eller ikke kontrollerbar, men som ikke satt meg så enormt i fokus. Med arbeid døgnet rundt og pendling mellom studio og atelier, brant Magne Furuholmen sitt lys i begge ender. Resultatet ble dramatisk. For 2 år siden stanset hjertet. Og i dag må multikunstneren leve med hjerteflimmer og fare for nye alvorlige anfall. At bildene han malte på den tiden ser ut som hjerter, så han først i ettertid. Men sykdom stanser hverken Magne eller AHA. Nå er bandet tilbake for fullt, og konserten i Oslo i mars er for lengst utsolgt. Er det annerledes å spille for norsk publikum? Ja, de synes ikke det er så morsomt å høre liksom vår sånn kyllingengelsk med Hello, it's been a while. Konserter, utstilling og frimerkeutgivelse. Fremtiden ser hektisk ut for herr Furuholmen. Hva er den beste måten for deg å slappe av på? Ta beroligende midler. Og mandag er det slutt på spenningen. Da presenterer nemlig Posten Magne Furuholmens nye minikunstverk.